Natteravnene var der da det ikke skjedde. Det er ordtaket til natteravnene, og det synes jeg er et fint bilde på hva det handler om, nemlig forebyggende arbeid. Natteravning handler om å være til stede for barn og unge når de ferdes ute på kvelds- og nattestid, ta ansvar og vise medmenneskelig omsorg. Så hører vi fra tid til annen at nei, det gjelder ikke min unge. Og mitt ønske er at vi foresatte tenker at vi er på lag, og at vi alle sammen hjelper hverandre med å trygge ungene våre ute. For det er når vi spiller på lag at vi virkelig lykkes i det forebyggende arbeidet. Så litt om arbeidsbelastning. Du gir et lite bidrag med denne modellen, men høst stor gevinst. Hvis du bidrar 4 timer, så er du sikker at det er trygge voksne ute og går hver helg fra april til oktober minus sommerferien. Du bidrar altså 4 timer. I retur så får du 256 timer med natteravnsarbeid i ditt nabolag. 256 timer med godt forebyggende arbeid i nærmiljøet. Så jeg håper at du vil være med på det forebyggende laget her i Rana og bli med og gå natteravn. Vi har alle sammen et felles mål om å skape et trygt lokalmiljø for ungdommen vår. Vi i politiet, vi skal gjøre vår del. Men for å lykkes, så trenger vi at flere blir med på laget. Ved å melde deg som natteravn, så bidrar du til et sånt godt lokalmiljø. Vi i politiet opplever at natteravnene sin tilstedeværelse er konfliktdempende. Og så bidrar det til at ungdommen vår får flere trygge voksenpersoner å forholde seg til. Og det trenger de. For noen kan det virke skummelt å melde seg som natteravn. Men husk at natteravnene skal være til stede og bidra med hjelp og veiledning. Dersom det oppstår uønska hendelser, så skal ikke natteravnene gripe inn. Da skal natteravnene ringe politiet og observere situasjonen til at vi er på plass. Når vi jobber sammen, så blir vi sterkere, og det blir lettere å oppnå målet vårt om et trygt lokalmiljø. Så meld deg som natteravn. I Rana så har vi natteravn i 8 bydeler. Hver bydel har sin base, og i disse basene så finner dere fullt utstyrte natteravnsekker. Når du tar på deg natteravnvesten og skriver navnet ditt i loggboka før du går ut, så er du forsikret gjennom Trygg. Det er også sånn at natteravner over hele landet følger de etiske retningslinjene som er gitt av natteravnstyret i Natteravn Norge. Når du går natteravn, så er du med på å forebygge, du er med på å trygge våre unger, og du er med på å få kjennskap til ditt barns nærmiljø. Så bli med og gå natteravn. Hei, Linda. Hei. Hei, du. Du, jeg har noen spørsmål angående natteravn. Kanskje du kan hjelpe meg med å besvare noen spørsmål? Det kan jeg, vet du. Ja. Kan natteravnene, hvem er de? Nei, natteravnene er nå egentlig bare voksne, trygge folk som ønsker å bidra til å følge med på hvordan barn og unge har det ute på dagtid og kveldstid. Mm. Natteravnene, er det noe spesielt de gjør, eller er de, hva de gjør for noe? Tanken bak natteravnene er jo at man skal være til stede på områder der ungdommene og ungene våre ferdes. Og mottoet for natteravnene er jo at man skal være til stede da det ikke skjedde. Mm. Så det er jo et forebyggende arbeid. Mm. Hva man må gjøre for å bli natteravn? Nei, det er ikke så mye man gjør, annet at man må være 18 år. Og så må man jo, jeg tenker at man må ha et visst samfunnsengasjement da, og ønske å bidra til at barn og unge har det bra, både sine egne og andre. Mm. Er det her frivillig arbeid, eller er det? Ja, det er et frivillig arbeid. Mm. Ja. Okay. Har det vært natteravn der det har vært hendelser? Ja, det har det. Mm. Og det har vært hendelser der jeg har tenkt at
at jeg har vært usikker på hvordan det her har gått, hvis ikke det var noen voksne til stede. Hva ungdommen synes om at natteravnene er til stede på arrangementene deres? Ja, det er artig at du spør, for det var en av de tingene jeg tenkte på første gangen det var natteravn, at kanskje ikke ungdommen synes noe særlig om at det kommer voksne. Men jeg har fått bare positive tilbakemeldinger på det. De kommer bort og prater og spør om ting, og lurer på om vi har en flaske vann, eller spør om hjelp hvis de har behov for det. Og... Så det er egentlig bare positive tilbakemeldinger. Og hva er natteravn? Hva det gir deg personlig? Nei, det er litt det som jeg var inne på tidligere, at jeg synes det er veldig fint å kunne være en trygg voksen som er til stede der barn og ungdommer kanskje spesielt er, og kan være der som en forebyggende faktor på steder man vet at det kan oppstå ting som kan være vanskelig for ungdommene å takle selv, og det kan være der. Ja, nei, men tusen takk for praten. Jo, hyggelig. Bare hyggelig. Ja.